i en spennende gjesing. Ja da, vi skal få hilse på Anna Tosterup Worsley. Var det riktig uttalt den da? Ja. Ja. Worsley. Ja, du er forfatter av denne boken som heter Kronisk. Det er en imponerende reise du tar oss med på. For som 21-åring så hadde du leddgikt, og du fikk knust rygg. Og dette er historien om din sykdomshistorie, for å si det sånn, og den har vært lang og kronglete, Anna. Ja, det er min CV som profesjonell pasient, pleier jeg å si. Ja. Det er liksom, jeg har 15 års erfaring i det norske helsevesenet, her er CV-en min. Så. Ja, mye erfaring, ja. Ja. Men Anna, hvis vi begynner, kanskje vi skal begynne som 19-åring, ung, sprek jente, og så får du diagnosen leddgikt. Hvordan var det å være 19 år og vite at du får en så alvorlig diagnose? Altså, jeg trodde jo ikke helt på det. De sa, når på en måte, det ble tydelig veldig, veldig fort at dette var ganske hissig reumatoidartritt, som angrep alle leddene bortsett fra kjeven og ryggen, så sa de... Det her er kronisk, altså livsvarig. Du kan ikke bli bra. Det finnes ingen medisin som kan ta bort denne sykdommen, og leddene dine kan komme til å bli helt ødelagt. Da det vi kan gjøre er å bytte dem ut med plastikk. Du skal ha cellegift og kortison, og her er rullestol, og det finnes så fantastiske rullestoler nå i aluminium. De var liksom så mye tyngre før, nå er de så mye bedre. Jeg hadde danset ballett liksom, og klatret i fjell bare sommeren før, så... For meg var det et kjempesjokk. Mm. Hvordan opplevde du det med... Ja, for da ble du testet ut på medisiner, det ble testet ut både det ene med det andre. Du var liksom... Du var fulltidsstudent, det gikk vel ikke... Du kunne vel ikke fortsatt være det. Og så... Ja, så være en profesjonell pasient som du ble. Hvordan opplevde du den tiden der? Det ble en veldig annen studietid enn det andre hadde, da. For det sluttet jo ikke der. Det gikk... Var jo med om en bussulykke. Ja, det var jo, og så var du i Indonesia, og da ble det enda verre. Fortell om det. Ja, etter å ha fått denne her meldingen at dette er kronisk, det er ikke noe vi kan gjøre med, og det er medisiner, så bestemte jeg meg for å prøve å bo i et varmt klima. Jeg tenkte, det kan jo ikke skade. Og jeg fikk mulighet til å jobbe som engelsklærer i Indonesia, og reiste ned dit og ja, jobbet som engelsklærer, og tok så lite medisiner som mulig, og ble veldig, veldig bra i leddene. Men da bestemte jeg meg, yes, nå har jeg skjønt det, liksom, nå kan jeg dra hjem og begynne å studere, nå kan jeg få et vanlig liv jeg også. Mm. Så skulle jeg kjøre buss, og bussen jeg satt på hadde ikke bremser. Den kjørte av veien, og jeg satt akkurat i krasjpunktet og fikk knust ryggen. I Indonesia. Hvordan var det? Feil sted. Det var feil sted. Ja, det var helt forferdelig. Jeg lå på sykehus i 10 dager og fikk ikke smertestillende med knust rygg. For det var litt av, og pluss at de rette legene, de var ikke der, de som kunne operere deg. Så det endte med at du kom hjem til Norge og ble operert her, og da ble du på en måte en slags dobbeltpasient med leddgikten og den knuste ryggen. Hvordan var livet ditt da? Og så fort, i begynnelsen så hadde på en måte legene og jeg var liksom optimistiske og trodde det kunne gå bra. Jeg gikk gjennom 2 ryggoperasjoner, og jeg ble bedre i leddene med å endre kosthold og gjøre masse forskjellig. Men så ga de meg opp, altså, etter den andre ryggoperasjonen. Den første ryggoperasjonen gikk ganske dårlig, den andre gikk skikkelig dårlig. Hva vil det si? Det vil si at jeg våknet og kunne ikke bevege bena, og så gradvis så fikk jeg tilbake følelsen, men jeg hadde kjempesterke smerter. Det var liksom noe som var galt. Mm. Og da var det som de bare, ok, vi gir opp. Nei, det er ikke noe mer vi kan gjøre med deg. Det er som det er, liksom. Du må lære deg å leve med disse smertene. Jeg kunne nesten ikke stå, gå, noe som helst. Så jeg studerte horisontalt, liggende, på en sykehusseng hjemme i leiligheten min. Da leste jeg bøkene, og så fikk jeg gå til muntlig eksamen. Men hvordan var livet ditt da, og liksom humøret ditt? Hva tenkte du? Altså, jeg var jo så sikker på at jeg skulle bli frisk. Men samtidig så var jeg så veldig, veldig langt fra det, så det ble sånn kjempespenn da, mellom virkeligheten jeg ville ha. Hvor lenge hadde du det sånn? 7 år. 7 år? 7 år horisontal med sterk smerter. I gode perioder så kunne jeg være oppe og gå og delta, så sommerne var ofte bedre, det henger jo sammen med leddgikten også. Og dårlige perioder så var jeg helt horisontal og ble veldig svak. Og så kom psykiatrien inn i bildet også. Hva var din opplevelse med det? Det er ikke et sted man blir frisk. Det var veldig rart at jeg hadde da hatt kronisk smerte i 10 år, og var innlagt i rehabilitering på reumatologisk, og jeg mente jo da fortsatt at jeg kunne bli frisk, og de mente jeg hadde vrangforestillinger.
som trodde jeg kunne bli bra. Og da gjorde jeg alt jeg kunne selv. Altså, jeg bestemte meg for å slutte å slåss mot smerten som jeg har gjort hele livet. Liksom. Jeg slåss mot og kjempet mot smerten og prøvde å tvinge kroppen min til å klare så mye som mulig til tross for at det gjør vondt. Og her tenkte jeg, ok, 4 uker rehabilitering, nå skal jeg lære meg dette her. Jeg skal lære meg å leve med kroppen min på en konstruktiv måte. Så i stedet for å kjempe mot, liksom, så gikk jeg inn i smerten. Og jeg brukte pusten, jeg brukte yoga, jeg brukte meditasjon, jeg brukte alt jeg hadde lært fra alle behandlerne jeg noensinne har vært hos, og det mange. Og satte sammen puslespillet på en måte. Og så kjente jeg at jeg kan begynne å oppdage kroppen min innenfra på en ny måte. Jeg forstår hvordan den fungerer. Og så var det sånn, yay! Du, Anna, jeg skjønner det. Midt oppi dette her, eller du hadde dårlig, masse smerte, så gikk du, bestemte du for å gå en pilgrimstur i Spania. Ja, det var jo etter jeg rømte fra psykiatrisk. Da. Ja, for du var litt inne i denne historien nå, for du var på psykiatrisk også. Ja, for da sa de, når jeg sa noe jeg skjønte, jeg kan bli frisk, så sa de, nei, det kan du ikke, du har vrangforestillinger, og så la de meg inn på psykiatrisk. Og da var det bare sånn, ja, men hva er dette? Hæ? Er det psykisk at jeg har vondt i ryggen? Jeg har knust ryggen! Hallo! Ja. Det var helt merkelig. Så da rømte jeg, da kom foreldrene mine og hentet meg, og jeg dro til Sverige og bygget meg opp selv på gården. Liksom bare kutte lege, kutte medisinen dessverre. Det var kanskje ikke kjempelurt, men jeg bare fikk helt opp i halsen. Liksom. Hva er det, dette det beste dere har å by på? Da får jeg gjøre det selv. Da. Det er skikkelig trist. Liksom. Jeg trener på å gå selv, da, liksom, bygge meg opp innenfra, og det tok flere år, og det hadde vært kjempehardt arbeid. Men skal vi se, det blir vel 1,5 år etter. Jeg var da innlagt først på reumatologisk og så på psykiatrisk, og da var jeg så svak at jeg nesten ikke kunne gå til toalett og tilbake, liksom. Rullator. 1,5 år etter så trente jeg meg opp og kunne liksom gradvis gå lenger og lenger, og så fikk jeg høre om denne pilgrimsreisen til Santiago, og bare sånn, yes, det har jeg lyst til å gjøre. Det var så demotiverende å bare trene seg opp til å klare å gå ned til Rimi og handle brød og tilbake. Liksom. Jeg vil gå mot et mål, og gjerne også i et varmere klima. Så jeg reiste ned dit, og jeg begynte å gå, og jeg trodde ikke jeg skulle klare det. Vi har bilder av turen. Du må beskrive. Her har vi deg med en stor sauflokk. Ja, meg og sauene. Ja, det var mange morsomme folk og fe man møtte på veien til Santiago. Gikk du sammen med dere? Jeg begynte alene, men jeg traff jo fantastiske folk underveis. Altså. Spesielt så traff du en anestesilege fra Tyskland, var det det var? Fra Schweiz, ja. Det var helt... Nei, det er ikke denne som sitter her, men du traff en, og han ga deg noen gode råd. Ja, det var helt utrolig. Han var jo anestesilege spesialisert på kronisk smerte. Møtte jeg tredje dagen jeg gikk, når jeg hadde kjempevondt, og så gikk vi sammen i flere dager, og han lærte meg om smerte. Ja, hva lærte han det? Han lærte meg det at smerte er ikke farlig. Kronisk smerte er ikke farlig. Det er hvis det nervene har hengt seg opp, liksom, og det er koblet til en farereaksjon. Men Anna, jeg er helt sikker på at nå sitter det veldig mange seere som er kronikere. Som er kronikere, og som tenker at dette... Hun har sluttet med medisiner, hun har begynt å trene, og alt virker så såre vel. Kan det være mulig? Hvis det var meg, da, for å si 5 år siden, så hadde jeg blitt kjempeprovosert av å høre denne historien. Ja. Mm. Det virkelig. Mm. Så, Hvilket råd vil du gi til folk? Altså, ikke gi opp håpet. Liksom, å bygge glede, bygge livskvalitet, fordi det påvirker helsa di, at du har det bra på andre områder av livet. Mm. Det er som en verktøykasse, tenker jeg, liksom, medisin og behandling, det er verktøy i din verktøykasse for å få et friskt liv. Og jeg mener man kan ha et friskt liv selv om man er kronisk syk. Mm. Og du må lære deg det selv, liksom. Du skal vi være med på nettprat like etterpå på TV2 sine sider, så bare gå inn der hvis du har spørsmål til Anna. Hvordan er livet ditt nå? Er du smertefri? Er du frisk? Altså, stort sett smertefri, vil jeg si. Jeg må forebygge smerte hele tiden. Men jeg er veldig frisk. Jeg har et veldig friskt liv. Jeg jobber som prosjektleder. Og jeg har skrevet denne boka. Ja, visst det. Kronisk. Ja, det var hele historien. Liksom, skrevet denne boka. Jeg blogger, og jeg har en fantastisk svensk kjæreste. Vi har kjøpt oss leilighet, og jeg skal begynne å pusse opp til helgen. Mm-hmm. Så det er, ja...
Mye jobb og gøy. Jeg holder foredrag og workshops i dynamisk prosjektledelse for ungdom i ungdomsorganisasjoner i Sverige. Mm. For 5-6 år siden ville du trodd at du kunne sitte sånn som du gjør i dag? Aldri i verden. For du var jo i ferd med å bli... Altså, du kunne fint vært uføretrygdet og... Resten av livet. Resten av livet, det var på en måte din bane. Jeg ringte jo trygdekontoret her nå når jeg skulle begynne å jobbe, og så skulle fortelle at jeg... For jeg har jo hatt uføretrygd for unge uføre. Nå skulle jeg fortelle at nå vil jeg begynne å jobbe, så var det sånn, ja, men nå skal du søke varig. Nå er det på tide å søke varig uføretrygd. Jeg bare, nei, jeg vil jobbe. Jeg vil jobbe. Å ja, AAP liksom. Yes, det er bra. Så får jeg jobbe så mye jeg klarer. Mm. Men du er ikke helt smertefri, altså, for det er litt sånn viktig sånn at ikke å få med i denne historien her, Anna. Det er jo nesten en heltidsjobb å holde helsa mi så bra som den er. Altså, si at jeg bruker mesteparten av livet mitt på å fungere så godt som jeg gjør. Blir du ikke sliten av det? Jo, kjempesliten. Har du spørsmål til Anna, gå inn på våre nettsider, så kan du få snakke med henne, hun svarer deg på tv2.no/gmn. Tusen takk for at du kom til oss og delte din historie med oss.